ska jag se vad vi ska. Är den där på? Ja. Tomma drivfrukost. Tomma drivfrukost. Har du spydde på sig till mig? Hä? Har du spydde på sig till mig? Han så spydde. Nej, jag gjorde det. Här. Ja. Nice. Jag vill läsa. Ja. Mm. Det är väl här. God morgon. Idag är dag 2. Av preprod. Och idag så är det jag som kör. Så jag ska hämta leiebilen. Där står den. Det får bli gøy, da. Glemte proppene mine igår, glemte proppene mine idag. Si det til vloggen, da. Nå gjør det, da. Mm. Jeg synes alt er kjelt. Det er meg som har sånn kjølig dør, eller? Takk for sist. Wow! Det blir jo drit, det der blir kjøpt. Men jeg kunne ønske vi kunne se deg, men vi må kjappe oss til Vegas da. Åh, shit, så gøy! Mm. Men skal vi ikke bare gå bort snart? Kan vi prøve å kjøpe bil? Bilen? Proppene mine ligger i bilen. Carl Victor, hvor er bilen og nøkkelen til bilen? Du kan kjøre den på. Du er backstage. Show? Ja. Nå er det Fredrikstad. Victory! Oh, yeah! Victory, victory, victory! Jeg tror ikke det. Nei, men i så fall så kan ikke du kjøre. Men det kan jeg. Ikke få med David. Det er ikke ansiktet mitt. Var det lett på Universal i går, eller? Jeg ble så full. Men jeg må også absolutt kjøre godt. For jeg kan kjøre den. Hva er det der? Stress, Emma. Ja, jævlig stress. Rett til veglysa. Har jeg glemt noe? Nei, tror ikke. Jeg ble jævlig sulten. Rett i donutboksen. Og jeg hvertfall elsker sammen med alt. Kevin Lauren, Emma Steinbakken, Barry. 100%! 100% brun. Så søt. Hun dukker nok opp fra. Hun er ute og spiser. Hun er baddie, ass. Ja, hun er. Sjukt baddie! Yeah! Oh yeah. Big booty. Oh yeah. I dag har vi spilt på Idyll, og så har vi spilt på Vegglista. Og det var veldig gøy, og det tok veldig mye energi, så now I'm so tired. Så er det med Synne i dag? Nei. Synne er min. Nei. Synne er min storsøster. Det regner ned. Ja. Og det er for faen ikke ingen fest. Nei. Jo da, fest er det. Men det er jo dårlig vær. Nå har du byttet på tre forskjellige språk her. Ja. Skal du ta en til? Das ist sehr dårlig schwerisch. Sko, Efeus fra Ime. Bukse fra Off-White. Topp eller korsett da. Fra Area. Øredobber fra Aurelia. Aurelia. Kut, ring, det tror jeg har tatt av Martine. Den fikk jeg av gutta i bandet til 18-årsdagen min. Den bruker jeg hver dag. Hatt fra Fredrikstad Blad. Da sier vi god vlogg. God vlogg! Jeg tror man kan se hele ansiktet nå, for det er sånn wide.